Ja, det var på min første tur i Mississippi. Morten hadde jo presentert også denne Jessie Mae Hemphill for meg, og da var jeg faktisk så heldig at jeg traff selve dama. Og det var veldig stort. Og det var veldig stort å være der nede i Clarksdale og komme på rommet til Bessie Smith og gå rundt og vandre, og det ble rett og slett en låt som ble skrevet på Penny Mayfield sin porch. Og litt om den gule månen som skinte nede på Highway 61 og ja, Beale Street i Memphis. Så det ble rett og slett en låt av det da, altså. Vi gleder oss til å høre. Takk. He grabbed the bottle of whiskey and his tears fall down. He said to me, I don't want to go home now when she's gone. I'm walking up in the Beale Street and I'm looking down. It was here in Memphis, Minnie stood and played. She act like a Douglas in this town. Yellow moon rising down in Mississippi. Yellow moon rising down on Highway 61. Down in the Delta, the old man said to me, come on and sit down on this bed. It was here Bessie Smith passed away. Up on the wall you can see Jessie Mae. She cooked in the evening and went over to B.B. King and played. Yellow moon rising down in Mississippi. Yellow moon rising down on Highway 61. Yellow moon rising down in Mississippi.